Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til hvilken navn. Mitt navn er Fredrik Norvin, og siden Fortnite Battle Royale er så forferdelig populært akkurat nå, så tenker jeg å kjøre i gang og starte en liten serie på Fortnite Save the World for å se om det er noe interessant for deg som ser på. Så hvis du liker det, ta gjerne og skriv det i kommentarfeltet. Hvis dere liker det, så send selvfølgelig mer av det. Så da tar vi og starter Save the World. The story came out, warning. Uh-oh. Shit, ass. A strange and powerful evil. Oh, shit. Dette var egentlig utrolig fett. 98% of the population get destroyed, get vanished, they died, everyone. That's the end of the world. Fy flate. Det spillet her var egentlig jævlig fett da, bare startet her. Your fight begins. Nice! Welcome to home base. Uh-oh, her er zombier. Spring, kompis, spring på sånn! Spring nå! Shit, så nice. Fortnite, hey! Save the world. Oh, you're awake. Hello, kompis. Okay? Those stairs are really meant for feet. Just a tip for moving forward. Security system failure. Ignore that. So, introductions. I'm Ray. Hello, Ray. We're the commander support crew. Hello, support crew. If we had a commander. And if this drill is any indication, we won't last a second. Det ser ut som en jævla brødrister, jo. Say that again? Not a drill? Not a drill? Well, that certainly... Det går an der en brødrister. Jeg sa det, det går an der en brødrister. Oi, oi, oi. Det går an der en brødrister. Our mission was to prevent the storm from happening, so on to plan B. Plan B. Ja, ha litt en plan B, kompis. Come on. Distress call. Incoming distress call. Oh. I think you just found our plan B. Ramirez here. I'm requesting backup. Read you loud and clear. We have survivors in danger. The storm's closing. Okay, jeg merker det allerede på kroppen at adrenalinen bare stiger opp, at jeg gleder meg virkelig til å starte eventyret her. Because we really need a commander, and I think you've got what it takes. Don't listen to him. You're going to be amazing. Connecting you to our commander. Nice, nice, nice. Jeg gleder meg til det her, ass. Jeg gleder meg skikkelig mye til det her. Jeg er klar. Kjør på, kompis. Kjør på. Ok, Commander Ramis is counting you on these survivors. Et eller annet. Åh, her var ikke noe lyd. Det er ikke noe lyd. Der vet du, der kommer han tilbake. Yeah, back in action. Nydelig. Men fortsatt ikke noe lyd der, altså. Ok, vi har i hvert fall våpen. Nydelig. Jeg tror det her kanskje er en liten simulator. Vi får se, vi får se. Da starter vi. Her kjenner det zombier og hele pakka. Ok, ok, ok. Hva i alle dager er det for noe? Husk, swarm and destroy. Så der er da en husk-zombie. Det er en re. Let's go, her. Ta ut zombien. Nice. Der vet du, da har vi det. That's how it's done. Nice. Find a way out of the cave. Det skal vi ta og gjøre. Litt annerledes å spille her enn battle bra, skjønner jeg. Det er litt annerledes kontra, skjønner jeg. Det skal jeg, vet du. Sånn. Nydelig. Let's go, boy. Find a way out of the caves. Det skal jeg ta og gjøre. Jeg kan ta og ødelegge det her, da. Så får jeg masse materialer. Nydelig. Ok, let's go, let's go, let's go. Den høres ut som det er noe fare på gang her nå, ass. Yes, skal vi se. Det var kanskje bare et lyn. Herlig.
rett opp av Fatal, hæ? A much bigger gun. Så sjekk hva jeg kiste her da. Oi! Nice, ok, da trenger vi for å harveste ting, ja. Ok, ok, ok. Nice, vi trenger for å harveste. Spennende, spennende. Vi kan search, ja. Vi kan search inn der. Ja, ok, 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 ok. Så vi trenger en god del help, Ramirez. Vi trenger en god del ting. Vi trenger trær, vi trenger nut and bolt from vehicles. Skal vi se her nå, da skal vi ta og spinne traktoren her. Kan ta og legge den. Vi får masse craft items faktisk. Herlig, skal vi se om vi finner her da. Search den, search, search. Nei, vi kan ikke gjøre det på den. 3 av 4. Og nå har vi fått tak i en god del ting. Kjempebra. Oppe din vurder, klikk den gun icon and set and craft it. Ok, da trenger vi nuts and bolt, vi trenger rust and mechanical parts, vi trenger strigget twine. Og så har vi også en, ok. Sånn, og så craft. Da har vi den. Kjempebra. Da har vi den. Vi har fått se, oi, vi har faktisk en, oi, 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 oi. Åpne M, og så skal vi til fortet. Og den er bort dit, ja, den er i tåka. Uh-oh. Ok, da har vi skyndt oss, ass. Da må vi seriøst skyndt oss. Jeg så på at jeg ikke møter på noe shit, da. Møter på noe nødvendig, skulle du si. Ok. Oi, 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 se her, ja. Her er andre folk også. Uh-oh. En sommeren her er jo vild, da. Hæ? En sommeren her er vild. Og vi skal ta alle sammen, hæ? Ok, vi må hjelpe dem, vi må hjelpe dem, vi må hjelpe dem. Vi må hjelpe dem. Stikk Frode, stikk Frode, stikk Frode, stikk Frode. Oi, ok, det er ikke bare her, nei, skal vi se her nå. Oh, nice! Da sverre der gjør også. Herlig. Slutt på å ta kompisen min da, slutt med det her, kompis. Uh-oh. Reload det, reload det, reload det. Og så tar vi dem. Nå, vet du, nå dummerer vi. Nå dummerer vi her. Nå dummer vi. Nydelig. Let's go, let's go, let's go. Herlig. Sant, sant ass. Vi må finne en vei ut herifra. Ok, her da. Sånn, sånn, sånn. Og der. Det kan vi ta og gjøre. Helt inside the bunker. Hva er dette for noe? Sikkert maskingun. Nice. Så her er en bunker, altså. Hæ? Se her, ja. Hallo, folkens. Hallo. Jeg måtte bare ta fortsatt. Beklager. Rocket and shoe. Rocket and shoe. Ja, ja. Her har vi rakett, men den skal ta oss ut, den skal ta oss vekk herifra. Let's go, let's go! Hvor kan vi lunsje den her da? Vi må ned dit, ja. Og da, ok, da må vi gå ned. Kunne ikke hoppa, si! Skal vi se. La oss fyre den her da, hæ? La oss fyre han her. Det gikk dessverre ikke. Hva er blue glow? Ja, det håper jeg. Hvorfor i alle dager har dere det her? Skal bare søke litt søppelkassa for seg. Eller hva enn dere har. Dere klarer for å øle dere til skapokers. Men nei, litt blue glow. Nydelig. Fant i hvert fall litt randet her, så er det sikkert noe bakom her også, regner med. Her er, vet du. Blugo! Blugo! Er det noe med Blugo? Det er noe! Ok, da vet du, da kan vi fyre den av. Da fyrer den av.
Hey, full charge. Let's go, boy. Sant det. Nice. Spillet her er bra, ass. Spillet her er fett. Hva er det for noe? What? Hva er det for noe? Fall back. Uh-oh. Ok. Vi kan ikke fighte han der. Nice. Vi tok igjen. Ok. Let's go. Come on, boy. Come on. Give it to me. Å, fy flate, spillet her er fett, ass. Oi. Shit. Det er ikke bra. Men det er ikke bra. Hvem er det som gjør det der? Det er ikke bra. Og da, vet du, da er vi klar. Lunch that rocket, boy. Kom igjen nå. Herlig. Og hva skjer da, når du gjør det her? Hva skjer? I alle fall, den fær. Den drar. Snakkes da, kompis. Og så har vi selvfølgelig en liten luring, hæ? Så har vi litt luring, og da er det sluttet lyden. Hva skjer med det her, da? Skjer med at lyden bare plutselig slutter av. Great job out there. Thanks to that launch, we can now connect to our very own satellite. Hey, woohoo! Let's take a look. I'm sure it's not that bad. Nydelig. Ja, man sitter på satellite hele pakka. Nice. That is terrible. Oi. I stand corrected. Wow. Se her da. Hallo, kompis. Oh, great. They are in space too. Let's deal with that later. Ok, så artig. Herregud, verden var jo seriøst tatt over av gassen. Det er ikke måte. Så, ok, not bad. Hva skal vi kalle plass for this? Vi kaller det en Northwind's Headquarter. Ok, vi kaller det plass for this Northwind Headquarter, som er da på engelsk, eller som er på norsk, Nordavinds hovedkvarter. Nydelig. Edit banner. Vi har banner også. Da skal vi selvfølgelig ha dragen. Som jeg alltid bruker på banner icons, som er skammesjå, en drage da. Hvor er dragen den da? Krabbe og ørn og... Ok, kanskje vi får ta ørn i stedet for siden jeg ikke finner dragen. Nei, der har vi den, nydelig, og den skal være i blå selvfølgelig, akkurat samme som Nordavind-capsen. Ikke sant? I can't believe it! People are still alive out there! And we can save them! This could be our thing. Where do we start? Oh, I get it. I have people I'm looking for too. Look, so what if there are storms and monsters? If we all pull together, we can bring all of them home. Hey. What do you say? Det vet jeg. They're closing in too fast. We're not gonna make it to the door. That's our cue, Commander. Pop, Halle. Head down and prepare the storm Let's go. You'll be fine. Out you go! Let's go! Stay behind! Vi er en tøffing, guys! Vi er en skikkelig tøffing! Her kommer vi! Kom igjen nå! Let's go! Ta det rolig, kompisar! Det er bare masse zombier, det går fint! Det er bare mange av dem! Åh, shit, hva som skjer nå? Slakta jo alle sammen. Thanks for guiding us home, Commander. Nice. Slakta alle sammen nå da. Så fett. Welcome home. We're now protected by a temporary storm shield. But I think I know how to turn this little home base into something incredible. Ok. Spennende.
so let's get started. Go activate the storm shield. Det skal vi ta og gjøre. Activate the storm shield. Skal vi se, vet du. Skal vi se hva som skjer nå. Bygge sånne store greier også. Ok, målet er... Ja, ok, takk. Bygger du en base, mener du nå? Nei, stemmer. Det har vi ikke, vet du. Vi har ikke noen ressurser til det. Ja. Ok. Det blir spennende, altså. Det er mye moroheter der. Her er det masse ting. Det skal vi gjøre. Yes, vi kjører på, vet du. Herlig. Kjører jeg på. Bygge det, vi klarer det. Nei, jeg kan ikke. Ok, jo, det kunne vi likevel. Ok, da... Skal vi se? Ok, vi må gjøre det sånn først, ja. Den er rei, men da har vi fått starta. Da har vi bygget den store greia rundt her. Floors and ceiling, det skal vi ta og gjøre. Hvorfor skal vi ha det, egentlig? Ja, ok. Jeg er ikke sjefen. Den skal vi ta der. Nice. Og den skal vi ha... Skal vi se. Den skal være hit. Og så skal vi ha en stor en der. Ok. Ok, da lager vi det. Skjønner ikke helt hvorfor vi skal ha det her, akkurat, men det er noe så. Place more traps. Det skal vi ta og gjøre. Kan sette den her. Og så der. Og en... Ja, jeg var greit nå, ikke da? Alright, let's go. Active storm shield. Nydelig. Let's go! Skal vi se om det kommer folk da? Det skal jeg gjøre, og her kjenner jeg folk for å dø. De kaster ting, ja. En pitcher. Throne bones. Den der er jo hæslig, da. Den der er jo skikkelig hæslig. Ok, den er grei. Skal vi se. Det jeg gjør da, setter opp en trapp her. Setter jeg opp. Nei. Sånn. Der. Og enda en oppe på toppen der. Og så kan jeg gjøre på toppen her nå. Sette den sånn igjen. Der, vet du. Nice. Let's go. Her kan kanskje ikke stå her, eller? Jo da, det kan jeg, vet du. Det kan jeg. Noen kjenner folket. Oh! Der er du. I alle dager. Tok seg turen hit, han. Er det meg eller strålenskilden han skal ta? Jeg har ikke en sjans under her, vet du. Slay him down. Dere kommer ikke lenger enn jeg skal beklage. Men dere er døde etter det her. Se om det er forferdelig den der, at vi må ta ut den der, for den gir dem skjold. Og så får vi ta dem ut. Ok.
Nå er krekk, ass. Herlig. Nice! Victory! Hey! Slakta alle sammen, ass. Det gjorde vi. Vi slakta alle sammen. Ja, vi kan spille her med flere folk. Det er sånn det fungerer. Herlig. Nice teamscore. Det var fett. Det var bra. Det var morsomt. Nå til Chess Quarter. Commander XP. Nesten til en level. Ja, en level i hvert fall. Herlig. En skill point, men nei. Så det er 79.000 i skill point. Oi, ok. Level 1 loot. Let's go. Fy flate. Herlig. Hva får vi? Hva får vi? Jeg vet ikke. Ok, men uansett. Nå må jeg seriøst ta av meg headsetet. Save the World i Fortnite var fantastisk mye mer morsommere enn jeg hadde forestilt meg. Det var råstillig. Dette var bare en fin start. Jeg håper virkelig at dere tar godt imot det her med å åpne armer og at dere liker det. Gjør dere det, husk å legge en stor tommel opp og skrive det i kommentarfeltet at dere ønsker mer, så vet jeg det. Ta gjerne også abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, så snakkes vi i morgen med, eller i overmorgen med en ny video. Alright, ha det bra.